Ok, guttene virkelig der de skal være. Gratulerer, Magnus. 5-time world champ. Det endte I overbevisende fashion mot Nepo. Hvordan føles det nå som det har fått sunket inn litt rundt? Nei, det føles, føles godt å ha vunnet. Men kanskje først og fremst bare veldig deilig å være... Være ferdig. Mm. For altså en ting du har snakket mye om på, eller ikke mye om, men ting du har snakket om på privaten som du kanskje ikke har liksom vært, altså det jo ikke et bra fokus før matchen, men du har snakket mer om at du har mer lyst til å ikke tape inn til å vinne nesten. Ja, det har jo dessverre blitt litt sånn. Egentlig at det på en måte, det ikke et symmetrisk forhold der I det hele tatt når man spiller en VM-match altså gleden for min del over å vinne ikke I nærheten av det jeg I hvert fall ser for meg det ville vært ille å tape og det gjør det jo til en oppgave hvor det mye mer press enn ellers, og det gjør det egentlig bare mye vanskeligere psykologisk. Mm. Men altså, kampen din ender jo altså det her ender jo I en, det som vi på basketspråket kaller en blowout. På fotball så har det ville vært knusing. Jeg sammenlignet I går med Tyskland og Brasil. Du vinner jo veldig overbevisende her. Hvordan ser du på det I forhold til det å kanskje skulle spilt enda og om det skulle ha gått til omspill, om det skulle gått til kjappere format? Hvordan ser du på det at det her endte så gapende som det gjorde? Nei, jeg tror det ofte sånn... jeg tror parallellen til fotball her egentlig veldig, veldig god. At du kan ha to gode lag hvor det ene laget på papiret en del bedre enn de andre men de andre vanskelig å bryte ned og da blir det ofte sånn at kommer det en og det andre laget må angripe så kommer det flere også ikke sant? Så parallellen direkte og det føles veldig jevnt på starten og det det men det alltid mye mer sannsynlig at det ene laget altså du ser for deg, hvis det beste laget slipper inn først, så det fortsatt en rimelig sjans. Mm. Hvis det andre laget slipper inn først, så det ferdig. Og jeg må si altså, jeg følte ikke på starten at jeg dominerte matchen på noen som helst måte. Jeg synes det var vanskelig å få til ordentlig få stillinger hvor jeg kunne få spill. Det var liksom veldig, veldig cagey. Men jeg følte aldri at jeg var I noen fare for å tape. Og da må jeg si også at ja, så fort jeg fikk den første seieren, så fikk jeg en annen selvtillit på det. Også at jeg tenkte at Så lenge jeg ikke dummer ut, så kommer jeg til å vinne det her. Åpningen min svart fungerer rimelig. Jeg føler ikke han får stillingene han trenger for å gi meg store problemer. Og så lenge han ikke får det, så kommer jeg ikke til å tappe. Du sa jo før mesterskapet at, og det gikk jo litt rundt på internett, sånn at du var veldig på at jeg tror jeg vinner, for jeg tror jeg den beste spilleren. Det egentlig ganske bullish på at du din beste spiller her, og det derfor du I flest scenarioer kommer til å vinne. Så ender du opp med å vinne, og du vinner på den måten her. Vil du si at det her, din prestasjon her fra EM fra deg, det at the height of your game? Det veldig vanskelig å si om dette meg på topp eller ikke. Jeg føler ikke at jeg på en måte... jeg får ikke vist alt jeg kan rent kreativt, men fra rent sånn profesjonelt være effektiv, så vil jeg si at dette var meg på... Altså, du kan jo ikke ha gjort så mye mer. Nei, nettopp.
noen ganger så må du gjøre det på den måten, og det var ingen tvil om at også strategien min etter hvert, den var jo basert på at han lå under og kom til å måtte prøve. Og når han da snakker om etterpå at han var overrasket over at jeg ikke prøvde å vinne mer, det virket ikke som jeg prøvde å vinne, så en, så må jeg jo si altså, det å, hvis du tar en parallell til fotball igjen, altså det finnes flere måter å prøve å vinne på i fotball enn å prøve å ha ballen hele tiden. Norge-Nederland taktikken var rett inn. Enn å sende alle mannene i angrep, og jeg vil jo si at det fungerte jo til perfeksjon på slutten. Jeg må si altså det eneste litt vanskelige øyeblikket jeg hadde etter at jeg lå etter at jeg tok ledelsen i matchen var parti 8. Da var jeg også som du var der, altså som regel så var det veldig god stemning på vei til runden. Altså masse optimisme, vi snakket om alt mulig annet, om det skulle være, ja, det var en del fantasyprat og sånn annet. Generelt drit, moteblogg, hva faen det skulle være. Lett prat. Men altså, før 8. partiet så var jeg direkte grinete. Rett og slett. Det er bra du sier noe, så jeg slapp å ta, da tar jeg bort det neste spørsmålet. Ja, og da, nei, fordi der var jeg, altså jeg var litt... Jeg var misfornøyd med forberedelsene til partiet. Jeg følte meg bånd i bøtta, egentlig. Og tenkte... du husker noe av det siste vi sa før vi gikk inn? Han føler seg verre. Ja, og det var jo det endte opp med. Han føler seg verre. Jeg fikk en god pep-talk der. Men likevel kom vi til partiet. Jeg spiller den forberedelsen som egentlig ikke var så veldig fornøyd med. Men den fungerer ganske bra. Han gjør et uventet trekk, som jeg vet at, ok, det her har vi ikke sett på, så det her, sjansen for at dette her er veldig bra, er veldig, veldig liten. Så her må jeg på en måte se etter en konkret løsning. Jeg sitter av 40 minutter. Hodet mitt sier meg bare, ok, du føler deg dritt. Jeg prøver så godt jeg kan å regne på rentene, men det ender opp med bare... Det blir en grøt, og jeg sitter lenger og lenger, finner ikke hva jeg skal gjøre. Så da tenker jeg, ok, jeg har i hvert fall funnet et alternativ som jeg vet gir null risiko. Og så tenkte jeg at etter det så hadde jeg en sånn liten mini-idé. Hvis han spiller riktig trekket, dronning E7 da, så er det en liten mini-idé som kanskje kan gjøre at jeg i hvert fall... kan late som jeg legger litt press på ham etterpå. Så da ender jeg opp med å liksom overbevise meg selv om at når du sitter her 40 minutter, nå må du på en måte høre på deg selv at så, det her greier rett og slett ikke å finne ut av. Du må feige ut. Ja, men det gikk jo greit det. Og det som er sjokkerende er jo at han da med en gang, han tenker seg litt om, flytter kongen i stedet for å gå mellom med dronningen. Jeg skjønner ingenting. Det virker som han da har tatt risiko. Altså, det er jo sånn... det trekket var sånn så high risk, low reward. Så, no reward, nesten, som du får det. Altså, det er jo stygt å si det, men det var rett og slett sjokkerende, ja. vil jeg si. Selvfølgelig skal stillingen være relativt grei å holde frem etterpå. Men altså, det er slippery slope. Så gjør han en liten feil etterpå. Han flytter hvor han da spiller tårnet frem til H6. Prøver å få det i spill på den måten. I stedet for å flytte bonden frem og gjøre da plass for kongen. Og... Det er liksom, og da er det allerede nok til at man vet at, ok, her partiet blir veldig vanskelig for ham. Så gjorde han også en
stor feil senere, som det alle påpeker etterpå. Men for meg ikke det det handler om. Da var han allerede under masse press. Men han spilte fortsatt sykt hurtig, da. Ja, men det var jo fordi at han jeg tror at han skjønte at stillingen var ferdig med å bli vanskelig, men han greier ikke helt å ta seg sammen, og han trodde samtidig nesten ikke på at det kunne være blitt såpass vanskelig, fordi det føltes urimelig. Han tenkte sånn, ja, her har Magnus bare ønsket remi. Det skal ikke være sånn at jeg må gjøre noe vanskelig valg, men jeg snakket om det tidligere her også, at jeg følte det var veldig, veldig stor forskjell i våres disiplin ved brettet. Det var jo også tall på at jeg tenkte jo mye lenger enn han. Det ikke alltid et godt tegn, men, nei, men i dette tilfellet så var det definitivt. Du brukte jo, du spilte jo i 21 timer, han spilte i 19 i det VM-et her, og veldig ofte når, for oss som på et lavere nivå, når du ser på TV, så ser du at det som blir sagt hele tiden, de prøver å lage drama med klokka, ikke sant? Det Magnus har for lite tid, Magnus har for lite tid, han går ned mot tidskontrollen og Nepo godt forberedt, han flytter sykt fort. Ja. Men du sier til meg ganske ofte at fort i denne sammenhengen, sånn som det visste seg være, det at fort det kan være sloppy, det. Fort kan være sloppy, og du har andre ting som du kan veldig fint være inne i en forberedelse, selv om du har brukt litt tid. Ja. For det fortsatt liksom ting du må dobbeltsjekke, du prøver å bli mer komfortabel ved det, med brettet, og så videre. For å ta et eksempel, da, altså. I tredje parti så var jo jeg da mye lenger i forberedelse enn han var, selv om han hadde brukt mindre tid. Så det ikke alt det du kan se. Nei. Så det liksom, det også en feil folk gjør da, at de antar at den første gangen folk, noen begynner å tenke litt lenger, så betyr det at det ute av forberedelser. Det stemmer ofte, men langt ifra alltid. Nei, men altså, så kan jo komme sånne øyeblikk der, som det han tydeligvis har der, han er under masse press, han har flyttet for fort hele tiden, han kommer inn i en rytme der han ikke tenker over ting godt nok, og så kommer det i blemme, og så er det får han jo svin helt enormt av det, og det hjelper jo ikke han at han har en time mer på klokka enn det. Nei, absolutt ikke. Og for min del handler det om å gjøre, altså, også unngå de feilene som er unngåelige, på en måte. Selvfølgelig gjorde jeg feil i denne matchen, men for det meste så følte jeg at det var i kompliserte stillinger der det kan gå galt. Og så lenge prosessen har vært bra, jeg følte at jeg gjorde ikke noe, liksom, noe sloppy i det hele tatt. Og det er det viktigste for meg. Det følte jeg kanskje spesielt de par siste årene at det har det vært litt mye av i en del turneringer. At jeg rett og slett ikke greier å ta meg sammen nok. Jeg har ikke hverken kanskje hatt energi eller motivasjon til det, men denne gangen så følte jeg at det var aldri noe problem. Ja, du var virkelig, virkelig, virkelig på ballen, og det er fryktelig imponerende. Skal ikke hylle deg for mye her, det blir litt awkward. Det er nok folk som hyller deg nå, så vi skal ikke gi deg for mye. Men det er den femte titelen, og vi har jo en podcast, der løperekka, den kan vi godt plugge med intervjuene her, podcasten vår, der vi snakket om dette her på forhånd. Du var jo helt latterlig spot on med prediksjonen din for VM-kampen, i hvordan du sa at når fasaden først knekker på Nepo, så kan det gå skikkelig gærlig, og han kan tape flere partier på rad på stygge blundere. Det slo jo han helt usakelig godt. Men du sa også i podden, for vi fikk et Twitter-spørsmål, som er det spørsmålet vi får oftest, etter VM, legge den opp. Hva svarte du på det? Ja, jeg snakket jo om at, nei, det er viktig for meg å si at jeg har ikke tenkt å legge opp sjakken. Jeg elsker å spille sjakk, det gir meg fortsatt masse glede, og noe av det første jeg tenkte etter VM her er nå gleder jeg meg veldig til å spille VM i lynhurtigsjakk. Og det har liksom, det har jeg tenkt lenge. Tenkte jeg allerede midt i matchene her at nå er det ikke så lenge til jeg skal det. Sånn er det bare. Ja. Men som jeg har snakket om
flere ganger så har ikke VM vært like lystbetont hele veien. Og jeg hadde jo egentlig ganske klart for meg mest av året nå at denne matchen her kom til å bli den siste for, for min del. At som jeg snakket om tidligere, det, ja, det betyr ikke så mye lenger som det gjorde en gang. Det ikke det samme å vinne som å... Ja, og, så, og samtidig så kommer det jo med et enormt press, og mye som kanskje mer negativt enn det positive. Ja, det nettopp det, og akkurat nå så... Ja, jeg har ikke følt at det positive på noen måte egentlig har oppveid det, det negative. Så jeg ville egentlig gjerne gi meg på topp. Jeg er... ja, det som kanskje endret seg litt siden den tid var det som skjedde da med den Grand Swissen I... for et par måneder siden, hvor Alireza Firouzja da kvalifiserte seg for kandidatturneringen. Da ble det på en måte reelt for meg at kanskje kan jeg møte ham neste gang. Mm. Og det kan være, altså, det kan være noe jeg faktisk kan motivere meg ordentlig til. Mm. Så det vil jeg si, det hjalp meg litt til... denne matchen, men det tror jeg også kan hjelpe meg veldig fram mot neste. Mm. Så jeg vil si akkurat nå, hvis det blir en annen som vinner kandidatturneringen, vil jeg si at det veldig litt sannsynlig at jeg vil, vil spille neste gang. Da tror jeg vil bare si at jeg fornøyd. Jeg gir meg med det. Så finnes det mye annet man kan prøve å gjøre. Jeg for eksempel veldig motivert for å prøve å få opp ratingen min til 2.9. Ja, der har du, for det skulle jeg spørre deg om. Praten gikk jo litt løst om det I går. 2.9. Ja, det... Jeg har på en måte aldri satt meg det som et mål tidligere. Mm. Både fordi jeg har følt at... at det har vært så, vanskelig, men nå har jeg jo... Ja, pumpet opp ratingen litt igjen, og... Du ligger på 2865 nå, og det I hvert fall et mål man kan sette seg, da. Det føles ikke helt umulig nå. Jeg vet at da må jeg være på topp hele tiden, hver gang jeg spiller. Det ikke noe rom for feilmargin I det hele tatt. Da må jeg være der jeg var nå I matchen hver gang. Men det I hvert fall noe å motivere seg til, da. Men jeg vil si, altså, da hvis vinner allerede av kandidatturneringen, noe som ville være ekstremt imponerende, så det en veldig rimelig sjanse for at jeg med neste gang. Jeg sjekket oddsen litt, at per nå så det 12 I odds på at han vinner kandidatturneringen. Ja, så det ikke mest sannsynlig. Nei, så jeg vil nok for folk der ute, altså, hvis de regner med at jeg kommer til å spille VM neste gang, så sjansen for at du blir skuffet veldig, veldig stor akkurat nå. Men... ja, det er jo litt tid til, men jeg skal selvfølgelig ikke, ikke utfordre din statement på noe som helst måte. Jeg har sett på klosshold hva det her og hvor syk det, og jeg kan godt kjøpe argumentene dine for det. Vi skal runde av med en siste ting på en litt mer, kanskje negativ positiv 2900 rating. Det er artig å chase det også, du kan gjøre som du vil. Men vi runde av med en siste ting, for vi hadde teaset litt Dubai. Hvorfor Dubai en... altså det akkurat det å være her, det endte opp med å, sånn relativt tilfeldig, men det endte opp med å bli en ganske spesiell plass for deg. Hva tingene som har skjedd for deg I Dubai? Burde vi ha feiret med en McDonald's nå? Ja, det kan du si. Ja. Nei, nå har det seg sånn at jeg ble stormester I Dubai I 2004.
Det var første gangen jeg var her. Andre gangen jeg var her, det var altså i 2014, hvor jeg da ble trippel verdensmester for første gang med å vinne VM i Lund og hurtigsjakk. Og ja, nå var jeg en liten tur innom Dubai før VM. Før VM for det er den samme turen som dere. Ja. Inspisere, men nei, det teller du egentlig ikke. Men så dette jo tredje gangen jeg ordentlig i Dubai. Så det klart, det har ikke kunnet gå så mye bedre. Og det vel tre av de altså, absolutt største milepælene i min karriere som har vært her. Det tilfeldig? Ja, høyst sannsynlig. Men vi tar det med oss. Vi tar det med oss. Ja. Så det fem ganger verdensmester, første gang trippel verdensmester og stormester for første gang. I et spenn av da drøye 17 år. Ja. Veldig imponerende. Og som sagt, har ikke vært i Dubai den eneste gang heller. Nei, kommer aldri til meg. Det får vi nå se på. Nei, det var det. Tusen takk, Magnus.